Vinn eller forsvinn, vi skal forsøke å trykke de riktige grønne knappene gjennom en V75 som skal inneholde noen herlige stikkord, Stian, nemlig Oaks og gulljackpot. Ja, det de store pengene. De siste store pengene for året å kjøre om for treårshoppene. Så det en viktig dag for de aktive, og for spillerne så det en morsom V75-rebus. Herman og Vemund utgjør flankene i panelet, og vi går i gang med å trykke rødt eller grønt. Og siden du startet, Stian, får du starte med å trykke også på Faust Boko, som var ute på sprint sist. Betydelig lengre distanse nå, for det 4140 meter i høstmaraton. Ja, det et artig løp, og jeg tror det en god favoritt. Han god på alt, Faust Boko. Det bra distanse, han. Det har vi sett tidligere, og når han går alle distanser, han bra på det meste. Det ikke gitt at han vinner. Selvfølgelig så det ikke det. 4 kilometer, jeg har veldig respekt for en formsterk 10 Lady Lane, men på 4 kilometer så tror jeg Faust Boko den tøffeste han. Man kan ramse opp det ene løpet etter det andre i raden. Alle har vært bunnsolide, og jeg tror det et godt kjøp på 34%. Ja, det blir rødt for min del. Jeg synes det en uvant distanse, det det jo for alle, og Faust Boko har, som Stian sier, vist solide prestasjoner gjennom hele året og bare utviklet seg hele veien, så det en helt klart riktig favoritt, men med tanke på at distansen så vanskelig for alle og usikker for alle, så velger jeg å dekke opp på 6 Pavlino, synes jeg har vært veldig, veldig god. Fikk det tøft på 3000 meter på Færjestad sist, men måtte gå i dødens den gangen, og det går ikke over en sånn distanse. Så det den som får det mest sparsomme løpet som kommer til å vinne det løpet her, tror jeg. På strek så det usikker om de gode nok, men en Rio Division da, har jo vært enormt sterk hele livet, og på 4000 meter så tror jeg det veldig spennende, for den kan tog og gå i samme fart hele veien. Så et garderingsløp, men 13 Faust Boko en helt klart utgang. Ja, jeg kommer heller ikke til å bankerspille Faust Boko, men jeg tror det den beste hesten i løpet. Nummer 15, Annie's Boy, vant løpet i fjor, var det vel. Står distansen, og det en god hest i klassen, så jeg må absolutt ta med den også. Jeg synes de 6 fremste litt spennende. Det ikke nødvendigvis så lett å og hente tillegget i disse løpene hvis de får satt opp et jevnt tempo. Det så vi i US Mail EP-løpet for et par år siden. Vi har sett i de langløpene før at hvis de kommer opp i Rio Division, Piquet får satt opp et 17-18 tempo der fremme tidlig, så blir det ikke nødvendigvis så lett å ta igjen. Så jeg kommer til å ha med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 og 15. Stian har tro på favoritten i innledningen, men det blir rødt fra de andre herrene i panelet. Og så det den andre avdelingen og en favoritt som skal forsøke å runde hele gjengen, Herman, nemlig 14 Ask Major og Tommy Fløysand, som relativt optimistisk på forhånd. Hva tenker du? Nei, heller ingen banker for meg. Et åpent løp, men Ask Major har hatt en voldsom utvikling gjennom sesongen, og Martine Vessel og Tommy Fløysand har gjort en veldig fin jobb med hesten som fint kan vinne V75-2. Jeg synes dette et åpent løp, vanskelig å sette inn nummer 6 Mjølne Marius etter innsatsen på Bjerke sist, da til pause. Nummer 8 Vaksen mer enn god nok i klassen, men synes heller ikke han fungerte som best sist. Ballegull av Løvted i Kaptein Kuling naturlige hester å ha på bongen, og så synes jeg nummer 10 Blekegnissen denne gangen blitt litt bortklemt. Han veldig rask ut fra start. Lars-Andre Kolle veldig god på Volta. Han kommer til å få seg en fin posisjon. Han veldig vanskelig å komme først med, men på 1,2% så skal jeg absolutt ha med på kupongen. Ja, det blir rødt for min del også på Ask Major, men jeg vil anbefale bankspill på en annen hest i det løpet her, med tanke på at det så åpent. 12 Løvteddy, den har vært ekstremt god, rett og slett. Har vunnet veldig greit på Momarken. Han først var den ute i kvalløp, tredje sist, og gikk veldig bra, og gangen etterpå så vant den lett fra tet i det finaleløpet. Sist var den ute i Sverige, og bare lensa unna på en 24 blank tid på sprint, og det gjorde den veldig, veldig enkelt. Altså. Så den hesten i rivende utvikling, og jeg tror det et utrolig godt bankspill på 30%. Rødt
fra meg også. Jeg enig med Vemund. 12 løvetedder, det går ikke an å spille uten den. Han har vært fenomenalt god, altså. Ask Major, riktig at han har mye spilt. Altså, banker går ikke an å spille uten, sier du? Det er litt forskjell på det, da. Ja, det går ikke an. Jeg sier at jeg trykker rett på Ask Major, og jeg kan ikke spille uten nummer 12. Løvteddy, for han var travet 24 blank sist og var fenomenalt god. Så riktig favoritter, billig løsningen på bongen er 12-14 for meg, men jeg synes det er en del spennende hester som er veldig lite spill, blant annet 6 Mjølne Marius, som var veldig dårlig sist. I bunn og grunn er dette en ordentlig god hest, og på forhånd sist så var det tydelig at Mjølner hadde litt tro på hesten, så han har sikkert tredent fint, leser i Trav og Galoppnytt at han kverte seg, og derfor rådstoppa. Det er en del slike hester som har lite spilt i løpet, så jeg er litt sånn halvskummelt løp, men Løvteddy, den må få bongen. Løvteddy tidlig meldt her, og det er jo jevnspilt mellom denne og nåværende favoritt Ask Major, så vi ser hvem som står igjen til slutt. Den nåværende favoritten får i hvert fall helrødt fra panelet, og så kommer det et par ganske tunge favoritter på rappen, og først i Oaks-løpet, og Vemund, du kan jo starte her med en 70% noe rundt der i hvert fall, etter tre strake for Sabrina Fresel og Gunnarsens. Hva sier du da? Jeg tror det er grønt. Det er en fantastisk flott hest. Han har gått tre løp, og det er tungt å spille en 70% banker etter tre løp bare mot forholdsvis enkel motstand de to første gangene, men sist så ble jeg bare rett og slett mektig imponert. Altså. Fem Sweet Lins satt i tet i det løpet. Magnus Tein Gunnarsen satt bakerst når det var en runde, og de hadde kjørt 18,5 første runden, tror jeg det var. Da tenkte jeg det var helt sjansløst. Men etter en helt utrolig avslutning, rett og slett, jeg trodde ikke det skulle gå i det hele tatt. I Know The Creation var jo også langt foran. Så at den skulle hente igjen de to, det hadde jeg null tro på. Og det oppløpet hun leverer, det var noe helt, helt fantastisk over. Så jeg tror det er en kanon fra Sandbekk og Gunnarsen igjen. Og hun gikk vel godt under 10 siste fem på Momarken i tredje og fjerde spor. Og det er ikke så mange som gjør, og spesielt ikke den tredje starten i livet. Så jeg tror det er noe helt, helt unikt fra Gunnarsen og Sandbekk igjen. Så det blir en bank for meg. Ja, det blir det for meg også. Nummer 2, Sabrina Fresel. Jeg er ikke så glad i å bankerspille så urutinerte hester, men som Remon snakket om kvalløpet, det er veldig typisk Gunnarsen. Han vet akkurat hvor god hest han har bestemt seg på forhånd for å ikke kjøre fram uansett tempo og fokuset. Det var jo kvalet inn til finalen og spare kluttet til denne lørdagen. Holder hun seg på beina, så vinner hun. Det var litt sånn... Ja, vibber av Hillary Bear sin debut på Biri sist, den avslutningen vi hadde, uten at hun skal sammenligne med så god hester, men en veldig god vinnersjanse. Jeg trykker rødt. Sabrina Fresel, ja, det taler jo for seg selv, det hun har levert har vært imponerende, og løpet sist var jo kolossalt bra. Og Gunnarsen, gutta, er treffsikre. Men Gunnarsen har med en hest til. Jeg hadde syntes det hadde vært utrolig moro for Victor Karlsson om han hadde blitt ropt opp som vinner med sin lifestyle. Jeg har ikke hatt sånn super gli når virkelig alt for lifestyle. Det kan være nå, og jeg synes kvalløpet var veldig bra. Og hun er utrolig god lifestyle. Sabrina Fresel, en 70% som har gjort tre starter, jeg må prøve imot. Osbjørn Tengsareid har voldsom dreis på stallhestene sine nå. Amazing Street synes jeg har utviklet seg kolossalt, og det er kanskje ved siden av Sabrina Fresel den hesten som Pila har pekt rett oppover på. Så jeg skal bruke noen hester i løpet og håper det smeller litt. Jeg skal også ha noen strøkroner på 3 Another Creation, 5 Sweet Lins. Men jeg liker Stille Lifestyle og Sabrina Fresel og håper pappa Gunnarsen vinner, for da er bongene mine bra. Absolutt. Hvis du likestiller de, så er det veldig verdi å få inn lifestyle her. Det skiller veldig mye. Det skiller ganske mye også i det neste løpet. Som vi sa, så er det to store favoritter på rappen. Og her, Stian, er det snakk om Voiemaren, som etter to strake nå står på ikke like mye som den foregående favoritten, men nesten. Ja, og det er en helt riktig favoritt som har en bra vinnemulighet, men jeg tror hun må gå i andre spor hele veien, og det kan være skummelt på en sprint, for de springer jo
25 de fleste av de andre her også. Må sikkert kanskje gå under hvis banen blir ordentlig fin også for å vinne. Og det er Voimaren god nok til, men Kleppesbødå sitter fort vekk i tet. Jeg er ikke sikker på om den vinner, men har kanskje form til å være med og slåss. Og så har du hester som virkelig er på vei opp. Dalane, hvor fort kan hun sprinte? Derbyseieren var ordentlig bra. Eldoda vet vi hva kan. Ni Alfa Betty, det skulle ikke forundre meg om hun trår til med en 24-sprint. Kakler og går, men er utrolig god. Også har du Kjomsland med i feltet, så jeg skal bruke noen streker i noe jeg synes er et litt uoversiktlig løp, og synes Voimaren er en sårbar favoritt, selv om hun er knallgod. Ja, det blir rødt for meg, og det blir med tanke på at hun står på de prosentene hun gjør. Det er en helt riktig favoritt, akkurat som Stian er inne om, men med tanke på at hun står på over 60%, og ja, for et par tre starter siden, så hadde hun jo ikke sjans på flere av de gjestene som er i det løpet her, så det er jo helt vist at Voimaren er i oppadgående form, mens de andre kanskje er litt på vei ned igjen. Men vi har jo Dalane da, som sjokkvant i hoppederby, og gjorde det etter å ha vært en helt middelmådig hest sånn tidlig på fireårssesongen, synes jeg, men har kommet seg enormt og bare vokst hele veien. Den er sikkert vanskelig å få inn den igjen, men han kan jo selvfølgelig komme når det står på så store forskjeller. Han var ganske mye bedre enn Voimaren i derby, så blir det riktig å gardere. Jeg synes 10 Brenneblæs er jo den mest interessante på knappe 8%. Den hesten var jo stod i 1,8 i odds i hoppederby, så det blir jo helt feil at den skal stå nå på 8%, så jeg synes det er mer åpent enn det spillerne har gjort det til, men med den formen Voimaren har vist og det sporet har, så er det jo helt klart riktig favoritt. Det er ingen banker for meg, Voimaren. Spent på nummer 8, Eldoda. Vært litt variabel på startsidene, men om Tom Erik Solberg kjører seg til tet her, er det noen som kan gjøre det, så er det han. Og da tror jeg det er en veldig god vinnersjanse faktisk. Jeg må ha noen kroner på Brenneblæsa, må naturligvis også ha med to Voimaren som har vist seg som kanskje den beste akkurat nå helt på slutten. Dalane er spennende og ja, et litt åpent løp, men jeg synes helt klart det er en 4-5 som skiller seg ut. Ganske mange hester nevnt mot 66%-eren, sånn det står nå, før vi blar over til den femte avdelingen i V75-spillet. Og her er det flatere plasserte kroner, kan vi si det sånn, med Riva Renn, som er knepent mer spilt enn Cry Wolf. Hva sier du om hest nummer 1 i løpet? Jeg kommer til å bruke to hester. Jeg kommer ikke til å bruke Riva Renn. Jeg kommer til å bruke Cry Wolf, nummer 12, som jeg setter først. Vært uheldig med sporet, men det er den beste hesten i løpet, og jeg tror det er en all-right vinnersjans hvis han kommer noenlunde på det. Den andre hesten jeg skal ha med, det er nummer 3, Strong Case. Jeg tror ikke den er sånn veldig mye dårlig enn Cry Wolf. Ble 3 fra dødens på utsiden av MS Triple J sist, og ja, klaffer det litt denne gangen, så tror jeg det er en god vinnersjanse, så på 7% et veldig, veldig godt spill. Stian, du tar først, vi sparer VM-en til slutt her. Ja, her kommer den andre bankeren min i omgangen, og det blir nummer 12, Crywolf. For kuskens del så var det nok det beste sporet han kunne få, for da får han ikke gjort så mye gærent. Neida, spøk til side, 12 Crywolf er en ordentlig bra hest, og jeg tror det kan bli ok tempo på det, og da har han en bra sjanse til å slå dem til slutt. Innsatsen i over lang tid har vært veldig solid, og han går ned en klasse motstandsmessig. Som Herman sier, 3 Strong Crates har jeg respekt for, 1 Riva Renn, hun er veldig bra også hun, men jeg tror Cry Wolf er sneppe bedre enn de. Synes du skal være favoritt når du setter deg bak Cry Wolf igjen? Ja, med tanke på at den har gått såpass mye ned i motstand, så kan det kanskje være favoritt. Det blir nok riktig det, men spor 12... Det kan det bli også. Det kan det selvfølgelig bli, men spor 12 er jo selvfølgelig vanskelig. Men ja, det blir jo rødt for min del da på en Riva Renn som har vært veldig god. Sist så ble det jo feil på Drammen og var vel ikke like bra da. Mens den er tilbake i form, så er ikke det noe lett test å ta ned fra døden. Så sammen med 2 Impressive Choice, hvis den skulle være tilbake i form. Den vant jo på 13-1 på Momarken her tidligere i år, vel? Ja. Så den hesten er ikke noe lett å ta ned den heller. Men jeg håper jo selvfølgelig at det blir litt kjøring for min del fra spor 12, og dermed kan jo vi komme inn i kampen. Selvfølgelig, han går ned mange klasser. Han gikk jo jevnt i mål med Noble Superb i derbykvalet, så jeg føler at vi skal ha en bra sjanse, men det må klaffe med tempo. Ganske optimistisk likevel. Jeg er jo alltid optimistisk, ja. Så, men jeg føler at jeg er en veldig god hest. Ja.
Ok, til Oaks-løpet i den sjette avdelingen, og til Alfalina med svensken Lars-Erik Karlsson, som har ganske stor tro, Stian, på at han skal stikke av med seieren her. Har du tro på at det går igjennom? Ja, jeg forstår at han har god tro, for han har en veldig god hest, men hun har vært med på en del reising og levert veldig gode løp over lang tid, så jeg skal ha med noen flere hester i løpet. To staseldig, jeg slipper en rikke, det er vel den siste hesten jeg setter på, det er de favorittene som skal på tre, Brennebærna og nummer 9 Nordlig Alma. Best sjanse for favoritten, men det blir fire hester å spille for meg. Nordlig Alma, jeg er spent på nummer 9. Jomar Blekkan valgte sporet av fri vilje, og hun har vist seg som kanskje den aller mest kapable, så det er den første hesten jeg setter på kupongen. Alfa Lina, favoritten bak der, kan vel ha en god sjanse til å svare ut heten, og da er hun naturligvis aktuell, som Stian er inne på. To Stasel, de tre Brennebærna, de må på, og nummer 5 Lillefrøken Støen har gjort tre fine løp, er i utvikling, og hvis hun har utviklet seg enda litt til, så kan hun kjempe høyt oppe. Ja, blir rødt på meg og for meg og på svensken en Alfa Lina, men jeg har blitt mektig imponert over det Lars-Erik Karlsson har fått til med den hesten, og gjorde et veldig, veldig bra kvalløp, synes jeg. Hadde jo tre Brennebærna i rygg hele veien, men den hadde faktisk ikke sjanse til å utfordre, og hvis vi tar litt oddser, sånn som det sto i hoppekriteriet opp mot sånn som står i Oaks nå, så sto jo Brennebærna 1,5 i odds i hoppekriteriet, og var storfavoritt å vinne det. Han avslutta i 20-tempo siste fem i kvalifiseringa der, og gjorde vel ikke det samme sist mot Alfa Lina, så jeg føler liksom at utviklingen går litt mot hverandre der, og at Alfa Lina er den som er på vei opp, sammen med to Staseldi, som jeg har blitt mektig imponert over. Vi var stygglangt bak Nordlig Alma når det var en runde til mål sist, men avslutta enormt en gang til, så jeg blir ikke overrasket hvis Vattum tar enda en klassisk triumf, så, som de andre gutta er innom, det er fire hester som kan vinne løpet. Fire kan vinne helrødt på favoritten før vi er fremme ved finalen, og Frode Hamre skal forsøke å forsvare sitt favorittstempel i sammenhengen med en Rebella Matters. Vemund, du kan fortsette. Hva tror du? Jeg tror at det kan bli litt vanskelig med tanke på at den har fått spor 1, og Blue Ridge Sun, som er den absolutt hardeste utfordreren, og spesielt på startsiden, har fått spor 4. Det er nok ingen tvil om at Blue Ridge Sun kjører seg forbi. Det gjorde jeg jo i hoppederby, så jeg tror at Blue Ridge Sun har en kanonsjanse til å vinne, og kommer til å bli en ganske klar favoritt når vi stempler bongene klokka 3 på lørdag. Så sånn som det står nå, så er det jo litt feil med tanke på favoritten. Rebella Matters er nok en minst like god hest, men på sprint så er det det som taler for Blue Ridge Sun. Og 5 Katrine Schick, den står på 4,3%. Har gått noen løp i veldig, veldig riktig retning. Jeg har følt at den har stagnert litt, men Rorgemoen, han må jo aldri se bort fra, så han har fått den tilbake igjen på riktig kjøl, og løpet sist var jo veldig, veldig bra mot hester som er garva i grunnlaget, og slo mange gode, og var jo helt oppe på siden av Revenue La Vec til slutt, så den skal vi heller ikke glemme. Det er et litt åpent løp, men Blue Ridge Sun, hvis den er i god form, så vinner den i løpet. Takk. Det blir, jeg er enig, Blue Ridge Sun skal vel være favoritten, for det er den mest trolige T-testen i løpet, men jeg kan ikke spille uten favoritten heller, Rebella Matters, som er, hun er tøff og god, altså. Så det er de to. Katrine Schick er enig med Vemund, synes løpet sist var knallbra, så på et system så får den noen kroner, sammen med nummer 9 Last Sunday in May, som har hevet seg i mange hakk hos Kim Pedersen. Det kan være et supersjokk. Jeg ble mektig imponert av Rebella Matters i derbyløpet da hun gikk på utsiden og holdt til andreplass. Det var meget bra, men som Vemund, Stian er innom, så tror jeg Blue Ridge Sun kjører seg til T tidlig, og på en sprint da, så tror jeg det er snakk om en veldig god sjanse. Stian er innom 9 last Sunday in May, gikk et veldig bra derby, står spennende til nå, og blir det tempo på det, da er hun aktuell. Det samme kan nummer 12 Tankful være, men det må klaffe. Da ble det helrødt i finalen også. Dette er oversikten over hva de har trykket her i
studio. Stian, han anbefaler et bankerspill i innledningen på Faust Boko. Grønt på denne før det blir overvekt av grønt på Sabrina Frøsel. Og Stian går mot strømmen igjen og trykker rødt på denne. Ellers er det rødt over hele fjøla. Gubben mot strømmen var det vel denne gangen da, Stian, eller? Ja, altså de... Jeg tror vel Clivewolf blir favoritt ved spillstopp, så ja. Det er vel i utgangspunktet to grønne slik sett for min del. Ja, det kan man jo si. Det var jo flere også lanserte underveis her hester for dere som har fulgt med igjennom. Takk skal dere ha i panelet for deres kunnskap underveis, og med det så ønsker vi alle en riktig god helg og lykke til med spillet.